med spott og svik og slag, og gruer seg om natta for neste morgendag, mens andre får en omsorg som alle skulle hatt, med eventyr og nattaklem når dagen blir til natt. Og noen går til skolen uten vinterklær og mat, mens mor hun sover rusen ut, men det er helt privat. Andre har gjort lekser og har niste pakka smørt. At mor og far er glad i dem, det har de alltid hørt. Og alle kommer hjemmefra med sjelen full av ord, og alt som er blitt sagt og gjort i huset der de bor. I ranselen på ryggen bærer de et nei, et ja, et håp, en sorg, en lykkestund som kommer hjemmefra. Si meg, hva skal unger med villa, bil og båt om dagene er tunge og natta full av gråt? De kunne aldri velge hvem de fikk som mor og far, men de må bare svelge den hverdagen de har. Det sitter 30 unge i et trangbodd klasserom, og en er trøtt, en annen lei, og en er tanketom. En har en angst i sjela og finner aldri ro, en annen stolt og fri og hel med håp og framtidstro. Og alle kommer hjemmefra med sjela full av ord, og alt som er blitt sagt og gjort i huset der de bor. I ranselen på ryggen bærer de et nei, et ja, et håp, en sorg, en lykkestund som kommer hjemmefra. Han bare må få vilja og kjefter uten stans. Og når han kommer hjem i kveld, blir det en annen dans. En pusling går til skolen og får juling av en stol. Et slag går over, men ei sjel får sår som aldri gror. Og han som slog av videre et knytteneveslag, han fikk av mammas nye venn som flytter inn i dag. Og alle kommer hjemmefra med sjela full av ord, og alt som er blitt sagt og gjort i huset der de bor. I ranselen på ryggen bærer de et nei, et ja, et håp, en sorg, en lykkestund som kommer hjemmefra.